President. Jeg synes vel egentlig innlegget fra statsråden var oppløftende. Jeg tror vi er faktisk helt enige om at her har vi noen utfordringer som kan løses også ved at lærere fra andre land kan søke jobb og være en del av den norske lærermassen. Men når statsråden så entydig viser til at det er kommunene som er skoleeiere og plasserer 100% av ansvaret der, så er jeg ikke helt enig. For jeg ser ikke at det er veldig hensiktsmessig at 430 kommuner skal drive markedsføring hver for seg, eventuelt av det mulige arbeidsmarkedet som er for utenlandske lærere i Norge. Og jeg skulle ønske at statsråden i sitt neste innlegg kunne si at ja, det ligger en verdifull og potensiell ressurs der, og at man ville se på om man fra nasjonalt nivå også kunne utforme kampanjer, eventuelt på andre måter gjennom norske utenlandsstasjoner osv., kunne være på tilbudssiden og markedsføre hva slags muligheter som ligger i norsk skole. Jeg er enig med statsråden i at GNIST-kampanjen har skapt noen gnister, og forhåpentlig så skal vi høste mange kvalifiserte søkere til norsk lærerutdanning i årene fremover. Men jeg er likevel redd for at det alene skal være nok, og jeg tror det er viktig at vi ruster oss sånn at vi er sikre på at norsk skole, når hele generasjoner av lærere skal gå med pensjon i de neste 5-10-15 årene, at vi da har sikret oss at vi har nok påfyll av nye krefter. Så har jeg også lyst til å si at i forhold til det med etter- og videreutdanning, som statsråden var inne på, at vi har et ikke ubetydelig kompetansehevingsutfordring knyttet til de engelsklærerne som i dag praktiserer i norsk skole. Og engelsk ved siden av norsk og matematikk er kanskje blant de aller viktigste fagene elevene har. Og da tenker jeg at vi må ha en mer bevisst strategi for å sikre oss at lærerne også i engelskfaget fyller på med studiepoeng og får formell kompetanse og godkjenning for å undervise på de trinnene de gjør. Og det er jo også avdekket i den undersøkelsen som Statistisk sentralbyrå hadde, at det var veldig stor forskjell på lærerkvalifikasjoner på store ungdomsskoler sammenlignet med små ungdomsskoler. Og et så viktig fag som engelsk så det er klart at det er et potensial for å låne i gåseøyne lærere fra andre engelskspråklige land, og det er et potensial for å gi elevene enda bedre kvalifiserte lærere.